ta en kjapp introduksjon på trommer. Han fra Snertingdalen. Han heter Kai Evenstuen. På skikkelig bass, ordentlig sånn som basser skal se ut. Ole Martin Røsten, han fra Rena. Så alle dere som var i militæret der for 35 år siden? Ja, kanskje. På gitar, der kjent som bror min, han heter Thomas. Og så har vi med juvel våres fra Arendal, Øyvind Stølefjell. Vi the general men, vi skal gjøre litt Walter Horton, dette You Have Good Time. Thank you.